Velkommen til nyheten, 23. august 2035. Tilsammen 4 atombomber gikk av i natt. En i Istanbul, en i Nordvest-Russland og 2 på grensa mellom India og Kina. Alle var på russisk kontrollert territorium. Alle bombeoperasjoner ble utført av USA, og Russland har gitt lite motstand. Det amerikanske utenriksdepartementet sier nå at krigen snart vil være over, og det eneste vi trenger å bekymre oss for er infiltrasjon av forsvaret. God dag, agent. Vi i NEA har et nytt oppdrag til deg. Vi vil plassere deg dypt bak fiendens linje i en russisk by kalt Kazan. Her skal du avskjære et møte mellom 2 russiske agenter. Ta teleporten.
There's a prison to fill. There's a country soul that reads post no bills. There's a strike in the line of cops outside of the mill. 'Cause there's a right to obey and there's the right to kill.